Hva skjer, folkens? Da kommer det en ny vlogg-video på min kanal, KK Vlogs, du vet. Så i dag, nå skal jeg pakke sammen, ture til byen, møte Andy og Melvin, og så tenker jeg kanskje en liten sesj på Frognerbadet, fordi jeg var der på tirsdag, eller mandag, skulle filme. Det ble det ikke noe av, men ja, fordi jeg vet ikke hvorfor vi egentlig ikke filmet, så kanskje det skal bli litt filming i dag. Gjør noen gale døds, gale triks, shit, du vet, ikke sant? Så med det sagt, vi chattes når jeg er på vei. Og nå har jeg møtt opp med mine boys, mine homies, mine G's. Så med det sagt, hei da. Hva skjer så i dag? Jeg er tilbake på Sjøholm, Nakenbrygge, du vet. Skal møte opp nå med Andy og Melvin, som jeg sa i sted. Men bare så det jeg har sagt, da følg meg på Insta, denne her. Og så, fordi jeg legger ut ganske grove bilder. Nå skal jeg møte Melvin og Andy, og tror det er noen flere der. Jeg vet ikke, vet du. Vi finner ut av det med snakes. Vi møtte opp med gutta, vi har karen her, ikke sant? Nico Peterich, igjen hans er her. Se, Andy vlogger. Så lager jeg min første vlog med telefonen min, iPhone 6S. Kvalitet 240p, jævlig bra. Behind the scenes, sure. Ok, hva skjer, folkens? Nå er vi på Maja med Andy og Melvin. Karen er der. Så vi skal strake veien til Frognerbadet. Sende noen døds, noen flips, noen triks. Mekke noen chicks. Og så, ja, jeg gleder meg egentlig jævlig, siden nå skal jeg få noen klips av meg som bader, dødser, stuper og alt sånt. 18 års aldersgrense, haha. Seik. For å se på oss to. Kjekke karer, du vet, deilige karer. Men med det sagt, vi chatter når vi er inne på Frognerbadet, siden jeg orker egentlig ikke å logge mer. Jeg er sliten. Please. Au! Andreas her, a.k.a. Nation Vlogs. Og jeg tar over klongen til Klongen. Klongen. Klongen til KK. Og her er han da. Chiller med Melvin. Flekse! Jeg lovte han at han må ta med dette i vloggen, så jeg bare kødder rundt nå. Håper dere liker vloggen ditt til. Jeg ser litt hvit ut nå. Jeg prøver å trene meg. Han drukner. Jeg må redde KK. Koko! Kom in! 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 Og det var det vi hadde for i dag. Ok, så hva skjer da? Så nå er vi ferdig med å bade. Det var ganske chilleren, men det ble ikke så alt for mye hopping. Det ble litt fordi jeg hadde en del skader, en skade i foten og sånn, så var det litt vondt å svømme og ja. Men jeg gjorde noen triks, håper jeg likte de. Og Andy er her, han også har begynt å starte å vlogge nå. Så klart har vi Melvin, som er galeste fotografer i Norge. Men nå skal vi til Oslo S og møte folk. Så det blir veldig kos. Jeg vet egentlig ikke helt hvem vi skal møte, men det finner vi straks ut av, så peace! Fuck! Au! Skikkelig! Åh, inn i helvete! Åh! Oh! Vent, kom! Nei, det var ikke så... Shit! Jo! Åh, faen, jeg får panikk, tenker du seg som er faen med oss. Vent, det er bildet, for faen! Fy faen i helvete! Da, vi setter bildet her! Så det som skjer i dag, det er ikke sant? Vi skal ut på tur, eventyr, Dora the Explorer. Og vi skal opp på Radisson Blue. Og det er jævlig langt opp, shit, og det er langt ned. Du glassheisen, det var et helvete. Og vi må opp sånn 20 etasjer da. Det blir kos. Nå er vi på vei til Hønefoss. Hva skjer det, KK-blogs? Fordi vi fikk med oss KK til Hønefoss. Shit. Det var så greit. Du må gjøre det sånn da.
La meg ta over helt ærlig. Ok, greit folkens, så det som skjer da, ikke sant? Det som skjer nå, vi på vei til Hønefoss, som sagt. Jeg vet ikke hva som skjer der. Jo da, det fest og sånt. Teamet som bestyr, chilleren, du vet. Men vi snakes når vi fremme. Fordi vi må tenke oss over. Ja. Hva skjer i vloggen? Vi i Hønefoss. Du vet. Vi ute på tur. Altid sur. Se på det paret der da. Nygift i dag. Shit, hvem skulle ha trodd det liksom? Nygift etter tre timer. Ja. Tre timer, tok tre timer og det gift. Det tok, hvorfor prater du sånn der, Walla? Tre timer også. Walla, jeg sverger, tre timer. Nei, men nå er vi på vei til, ikke Hønefoss, for vi er i Hønefoss, men hjemturen. Hønegata. Ikke vet jeg hvor det er, men det finner vi straks ut da. Hva skjer Norge i dag? Det er dag 2, ikke sant, Andy? Ja, så jeg ser så trøtt ut. Det gjør vi alle, mann. Så vi har fortsatt å gjennomføre oss. Jeg så ganske dårlig. Jeg så sånn tre forskjellige steder. Først en sofa, så en annen, så gikk jeg ut og så. Og nå, så mekker egg og bacon. Bacon, bacon. Fordi jeg er galse sjefen, liksom, du vet. Så, ja. Kan du ikke ta temperaturen litt høyere, da? Nei, fordi syv er den perfekte varmen for at du skal ja, du få det perfekte bacon, ikke sant? Jeg vet hva jeg holder på med og sånn. Og det er det, ass. Og så tenker jeg vi turer hjem snart. Med Andy. Med Energy Vlogs og Jonas. Og det kommer til å bli veldig chill her. Fordi jeg er litt sliten siden jeg ikke sa noen ting i natt nesten. Så trent jeg selv da. Og med alle la seg sånn sex i går, og jeg sov ikke dritt, og så jeg bare gikk rundt overalt mens alle sov. Jeg hadde ikke nett i tillegg siden jeg tom for 4G. Nettet her er ganske dritt, så jeg fikk heller ikke det, men jeg fikk det når jeg våkna opp, sånn, for en halvtime siden, det er chilleren. Og jeg har ikke ladet, så jeg må lade telefonen min, og jeg har 9% eller noe, så det suger hardt. Men jeg vet ikke om jeg skal rappe opp her eller ikke, vet du hva? Jeg rapper ikke opp her, så vi snakkes når vi er ved Lysaker eller et eller annet, eller når vi er på vei hjem. Wow, lol. Sexy, shit. Nei, men vi snakkes på Lysaker og sånt da. Greit, så hva skjer folkens, så nå er jeg endelig tilbake på Fornebu. Nesten rett hjemme, det blir så digg å legge seg i sengen igjen, ta noen drikk siden jeg er drittørst. Så har det vært litt av en helg. Først vi begynner med gutta, så snakket vi Frognerbadet, så havner vi opp i Hønefoss, bort i Hønefoss, ved Hønefoss, i Hønefoss, du skjønner. Så ta følg meg på IG, subscribe, leave a like. Og med det sagt, så chats vi. Hei da! Ok, så bare vent litt her, ikke sant? Fordi jeg glemte at jeg skal vlogge i løpet av en hel uke og ikke en hel dag. Så det blir litt fucka vlogg. Men med det sagt, la oss hoppe til dag nummer to. Og så blir det to vlogger i en smekk. Snakkes. Jo, hva skjer, folkens? Koko bringer dere en ny vlogg på min kanal i dag. Vi skal til Frognerbadet, du vet. Sitter nå på TV-bussen mot Majorstuen. Skal ta en tur innom McDonald's. Spise litt, og så tenker jeg en ganske grov sesj på Frognerbadet og sånt. Ja. Vi er med de der. Skal møte opp med Olvotry, møte om dere vet om det er noe flere. Ja. Men med det sagt, så snakkes vi når vi er på Frognerbadet. Og jeg skal sende gale triks, kanskje prøve Molly som vi alle har gjort før. Hei da. Eit, vi er inne på Frognerbadet nå, og jeg er ganske gæs, skal prøve nytriks, sånt. Det blir jævla stas. Tenker å sende Molly for første gang, som sagt. Alle er inne og skifter nå, jeg er så smart. Så jeg kom pull opp i badeshorts, sånt, ikke sant? Shit, du vet, så... Nå er det egentlig bare å tune inn i B-rollen, og så chats etter det. Når vi er ferdige, jeg tror det kommer til å bli less B-roll, men... let's hit the B-roll, baby! Yeah! Ikke måtte kjempe mye. Alright, så folkens, det har ikke blitt så jævla mye filming, jeg beklager det, men foten min er litt kjært om dere ser det. Så, det gjør jævla vondt her. Vi har Olve her, og så har vi Trym. Chilleren, grilleren, shit, du vet. Så, jeg vet egentlig ikke om jeg skal gidde å filme i dag eller ikke, siden jeg er jævla sliten og jeg har så vondt. Men, med det jeg har sagt, tenker jeg, jeg kommer tilbake til dere etterpå. Og så ser vi hva som skjer da, ikke sant? Chilleren, grilleren.
sushi, du vet, ikke sant? Men med det sagt, vi chatter etterpå da. Ok, greit folkens, så vi er ferdig på Frognerbadet, vi runder av her. Jeg filmer ikke så mye, nok en gang, jeg beklager, men det er fordi jeg har en god unnskyldning. Jeg har skadet foten, som dere så i sted, så det er litt kjært. Men med det sagt, chats vi, skjølmen nå, venter på gutta. Snakkes da. Så det som skjer nå, vi skal inn på Starbucks. Og så shit, hvem er de karene her da? Hvem er det? Det er bro, bro, ikke sant bro? Bro, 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 ferdig da bro, shit, du vet bro, let's go bro, yeah! Det var så greit! Du må gjøre det sånn da!